Hei og velkommen til Norwaytwins. Jeg Joy. Jeg Disgust. Jeg Sadness. Ja, hvis du følger med nå, så får du se hvordan vi sminket oss. Og så ble vi så fine! Ja! Og vi gleder oss til dette her, og det blir så gøy. Og så har vi blitt sminket og kledd på. Thank you.
Vi måtte også ha på oss kostymer da. Og det beste med kostymene var at de var så billige og så fine! Fra inside out, eller innsiden ut, som man heter på norsk. Det her var en utrolig morsom Halloween-kostyme I det video og filmet. Tusen takk til mamma som ville være med. Legg igjen en kommentar og fortell oss hva dere syns om kostymene. Det her, altså, veldig, veldig gøy, folkens. Ja, det gøy. Plus at vi så fine på dere. Ja. Nyt, nyt. Det skal begynne å gå sånn nå. Ja, ja. Det, jeg tror vi alle skal farge håret nå, når vi ferdige her. Veldig bra. I hvert fall, tusen, tusen takk for at dere så på. Gi denne videoen her en tommel opp, og så snakkes vi I morgen. Ha det! Happy Halloween!